Gudny Aspaas. Hun her I kveld. Hva har skjedd med Gudny Aspaas siden hun stod I Oslo og vant for et år siden? Jeg har fortsatt å gå på skole, så har jeg kommet til Oslo og gått på skole der, og så har jeg begynt I et orkester her sammen med Freddy Lindqvist. Ja, vi har ikke hørt deg på noen plate enda. Nei. Det går ikke an å spille inn plater I Trondheim eller Meråker, så du må til Oslo. Ja. Så det det du har planer om nå da, kanskje? Ja, det mulig. Du skal få lov til å synge en melodi som du skal fortelle titlen på, og også kanskje fortelle hvorfor du vil synge den. Det ikke noen spesiell grunn, men han heter I alle fall It's Too Late, og det Carole King som har laget den. Men vi skal høre Gudny Aspaas. Stayed in bed all morning just to pass the time. There's something wrong here, there can be no denying. One of us is changing, or maybe we just stop trying. Don't